fordi alle oppfører seg som de skal, det lite politi I gatene. Men det mange menn I uniform. Noen bare står og passer på, og noen peker hvor man skal gå. Noen menn I uniform går og rydder og feier. Og noen plukker søppel med pinsett. Mister søppel og plukker søppel. Noen menn I uniform vasker gulv. Og noen menn I uniform passer på mennene I uniform som vasker gulv. De har også drøssevis med forbuds- og advarselskilt I Japan. Ikke stå her. Ikke len deg der. Ikke rop høyt. Ikke ta med ski. Pass på så du ikke krasjer med noen. Pass deg så du ikke setter fast hånda di her. Paraplyen din kan bli bøyd. Veska di kan bli revet I stykker. Albuen din kan komme I klem. Du kan få kjempevondt. Det nok derfor ting sklir så godt I Japan, verdens mest praktiske land. Folk blir fortalt hva de skal gjøre og ikke gjøre, og så gjør de det bare sånn. For et fantastisk sted. Hajimemashite, Jun des. Japanerne håndhilser ikke, så starten knirker litt. Konnichiwa. Konnichiwa. Hajimemashite. Hei, Hei, kudasai. Det på tide å sjekke våtromsløsningen. Det vask, og så det da bad her inne. Toilet. It has all these the functions. Yes. No, no. Don't push here. No, because then the water comes up. Yes. Do they have a washing machine for clothes? We upstairs. Upstairs they have. Upstairs. In Norway you have to have the washing machine in a room. Which is prepared for wet things. Våtromsnormen. Våtromsnormen. Normen. Våtromsnormen. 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 Vaskemaskinen har fått en klønete plassering I annen etasje. Klemt inn I hjørnet her. You have to go like this. Yes. Det blir det minus for. Altså, jeg sa jo det I stad. Hun kommer til å gi oss trøbbel. Nå I ferd med å demontere møbler. Oi! Oi, wow! Åja, hun har fri avgang til verktøyene. Jeg mener at barn på 2 år, de skal ikke gå rundt I stua med stjernetrekker. Oi, oi! Oi, oi, oi! Oi. Ok, sayonara! Bye. Denne gamle japanske innpakningsteknikken heter furoshiki, og Isao Yokoyama har sagt ja til å sette meg inn I kunsten. Det første vi lager en enkel veske. Oh, beautiful. Beautiful? Yeah. Mm, same. It's good. It's good. Ifølge furoshiki-mesteren det viktig å holde veska rolig når man går. Ikke sånn. Nei. Dangerous. Og jeg får fort blod på tann. Wonderful. Så får Isao Yokoyama blod på tann. Let's change to a ninja. Litt usikker på hva som skjer nå, men... Becoming ninja. Altså, jeg trodde man skulle pakke inn ting, men det jo stort sett klær han lager. I will make a weapon. Isao Yokoyama lager våpen, og går plutselig til angrep. Ninja! Altså, dette begynte som en knytekurs. Nå det jo kamp på liv og død. I'm not here. Oi. Endelig får jeg inn en fulltreffer, og kampen over. Yeah, yeah, yeah. Pause. Yeah. Au. Allerede når man hilser på noen, det lett å trå feil. Hitomi Hirayama. Hi. Nice to meet you. Actually, I feel very uncomfortable. This is my name. Mm-hmm. Hirayama Hitomi, family name and the first name. If you call me first name, very close friend. We are not close friends. No, we are not close friends. Japanese boyfriend and girlfriend. Do they go for Latin style or Western style? I think Latin style.
I don't know. I have a boyfriend a long, long time ago. Now, I have only dog. Okay. Let's keep like this. And your dog is close? Yes. Det å si unnskyld viktig I Japan. Sumimasen means I'm sorry. Sumimasen? Mm. So the more sorry you are, lower down. If we pass each other, and like this. Sumimasen. Mm, good. If I, then? Then, sumimasen. Too much. Your life, maybe just once. I don't when, know. You, I don't know your life. Jeg kan ikke være I Japan uten å besøke noen snekkere, så I dag har jeg tatt turen til Tamaken snekkeverksted I Tokyo. Tamura-san blir livredd for at jeg skal skade meg når jeg vil sjekke eggen. Ah, no. Very sharp. Blood. Kanna. Kanna. Høvel heter kanna på japansk. Kanna? No, M. N. I'm not saying M. Men uansett hvor hardt jeg prøver, så uttaler jeg det tydeligvis feil. Kanna. Kanna. Can you say høvel? Høvel. Nei. Høvel. Høvel. And if I make a mistake now, they have to start all over again? Yes. Siste finpuss gjøres med tohånds stemmejern. Det skarpt, mon tro? Oh, no. Tydeligvis. Veldig sant. Så kommer plutselig sønnen I huset, Genji, hjem. Og det viser seg at han spiller gitar. Dette blir koselig. Jeg aner konturene av et stort fjernsynsøyeblikk. Norsk-japansk musikkforbrødring. You ready to play? No. But we try. Okay. When the night... Problemet bare at jeg ikke særlig stødig på piano. Og Genji ikke så vass på gitar. Og ingen av oss synger særlig bra heller. Darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Og så inn I selve kapselavdelingen. Nå skjønner jeg hvorfor det heter kapsel. For 500-600 kroner natta får du ditt eget bitte lille soverom. Akkurat. Det ikke større, nei. Oh, thin walls. Det tynne vegger imellom, ja. 32 menn sover her inne på relativt liten plass. Da blir det snorkeproblematikk. Men da må man jo selvfølgelig bruke øreplugger. Ikke sant? Man kan snu seg rundt her. Det ikke mer enn akkurat. Jeg liker å sove sånn I stabilt sideleie. And go like this. But that's okay. It's okay. No mobile phone, no smoking. No eating or drinking, and no talking. Yes. Ah! So if I close this, you can still hear me? Yes, I can hear. Okay. And if I have a friend living in another room? Yeah. Arne, can I talk to him? If you want to talk, you need to go to the lounge, I think. But I can watch TV? Du ligger ganske greit her, da. Da har du de kanalene du trenger her, og... Oi. It looks like one person died. This guy? Yeah. And then when you go out, head first, or... Head first. Ja, altså hvis du... Ah, det går jo det, da. Trinn og bøyler solid montert, og herlige å klatre I. Dette sømløst. Det jo utrolig digg å klatre på sånt som sånn helt stabilt. It's very easy to climb. Da virker ikke så jævlig imponert. Man har kanskje ikke hatt gjester her før som har gjort det på denne måten. Andre TV-profiler ville jo kanskje falt for fristelsen til å ta på seg denne kimonoen. Sett morsom ut og latt som at man skal sove der og sagt god natt og skrudd av lyset. Men dette ikke et sånn type program. Parksjefen Toshiro Ishiyama en travel mann,
men han har satt av tid til å vise meg rundt. Han busy, han fem skritt foran oss hele tiden. Ishiyama-san holder et høyt tempo, og jeg henger meg på så godt jeg kan. Please watch your step. Yes. Please concentrate, okay? Here and now, okay? Okay. Not think about other things. That's right, okay? Okay. Here, concentrate here and now, here and now. Okay. This is passimo, the small passimo, mm-hmm. but never eat. Why? Because just watching. Oh, yeah. This year, only one. Next year, I don't know. Can I take it? No. Just concentrate. Okay. And just do it. Okay. Oh, yeah. Concentrate. Sånn, ja. Concentrate here and now. That's it. Mm-hmm. Yeah, I am. Concentrate your five senses of that taste. Just concentrate. Just observe the hearing. Okay, so tea ceremony is over? Yeah, that's right. På vei ut oppdager jeg nok en praktisk innretning. What's this? Oh, yeah. Stabiliserende matter som holder grusen på plass. I show you. It's safety. You can run like that? Yeah, that's I like it. Ishiyama-san viser meg hvor farlig det kan være å bråbremse på grus når det ikke er matter. No system. Yeah, okay. Yeah, Og så det slutt. Did you concentrate? Yes. Ishiyama-san må tilbake til arbeidet, og min tid i Hapoen-parken over. Praktisk info med Jung Armas.